Kjersti er etter daglig så er hun jobber hun I Tinius, altså er leder for Tinius stiftelsen. Og I vinter var det vel en gang så fikk hun oppdraget av det kongelige norske kulturdepartement eller hvilket departement som deler ut denne dette ærefulle oppdraget å lede da den nye ytringsfrihetskommisjonen. Det 20 år siden sist vi hadde noe lignende her hjemme på Bjerget. Og da de siste 20 årene vet vi jo alle at det har skjedd en enorm utvikling, både I hvor vi ytrer oss og kanskje også hvordan vi ytrer oss. Så det jo et voldsomt mandat Kjersti Løken Stavrum har fått lov å lede. Og det skal vi høre litt grann mer om. Men grunnen til at jeg tenkte at det var gøy å invitere henne hit I dag, var jo at det første oppslaget jeg leste med Kjersti etter at hun fikk den jobben, var at det første hun sa var at det første vi skal gjøre å gå på TikTok. Og det synes jeg var ganske bold av en leder for en ytringsfrihetskommisjon, et medium som tross alt ikke var spesielt godt kjent blant andre enn 10-15-åringer kanskje. Så det skal du få lov til å snakke mer om, og en god del andre ting knyttet til denne kommisjonens arbeid. Og til å snakke om det så har hun fått med seg, eller har vi fått en medieforsker ved Oslo Met, nemlig Ragnhild Kristin Olsen, som nylig har blitt doktor innenfor fagfeltjournalistikk. Så her det mye kompetanse som skal på scenen de neste minuttene. Så vær så god, dere kan få lov til å komme og sette dere. Så kan dere jo få lov til å introdusere dere nærmere selv, hvis dere ønsker det. Ja, Kjersti. Redaktør gjennom mange år, generalsekretær I Presseforbundet, direktør I Tinius stiftelsen og nå og leder I Norsk Penn og nå også leder i ytringsfrihetskommisjonen. Utrolig mye erfaring du har med deg inn I denne rollen, men en stor jobb også. Men for oss som ikke helt sånn oppdatert på hva en ytringskommisjon egentlig skal sysle med, gi oss en kjapp innføring. Hva det skal gjøre? Jo, altså Nils Petter begynte jo med å si at vi har hatt det en gang før, for 20 år siden. Og den, det var en kommisjon som jeg tror det fortsatt betydelig stolthet knyttet til. De lagde en fornyet paragraf 100 om at ytringsfrihet bør finne sted. Og begrunnet hvorfor vi bør ha ytringsfrihet og hvorfor den bør være vi. Og da var det tre begrunnelser for det. Det ene var såkalt sannhetssøken, at vi trenger ytringsfrihet for å finne ut hva som sant. Og det andre var autonomibegrunnelsen, som da en litt sånn snobbete måte å si at det for å bli et myndig, et menende menneske. Og den tredje rett og slett demokratibegrunnelsen, at vi trenger ytringsfrihet for at demokratiet skulle fungere. Jeg nevner de tre tingene, for at de er veldig interessante, synes jeg. De har liksom stått som sånn pilarer I vår forståelse av ytringsfrihet. Og så går det 20 år, det kommer, altså internettet hadde kommet da, men det noen sånne morsomme referanser i den forrige kommisjonens utredning, hvor de sier at tenk hvis alle skulle kunne diskutere med alle uten portvaktere, altså redaktørene, det ville jo liksom blitt den store kakofonien. De ser ikke for seg selvfølgelig Facebook, Twitter, de sosiale nettverkene, smarttelefonen kommer 8 år etter at de leverer sin innstilling. Så vi da der nå at det var vel Torbjørn Røe Isaksen som var den første som I fjor sa at vi trenger en ny ytringsfrihetskommisjon, og det var åpenbart en idé som fikk gehør I regjeringen. Og så ble det laget et mandat på slutten av fjoråret, og så ble da denne kommisjonen oppnevnt I februar. Og det som en enkel måte å forklare det vi skal gjøre på, rett og slett å ettergå. Ikke sant? Der den forrige kommisjonen lagde et formelt grunnlag for ytringsfriheten, så skal vi nå kartlegge den reelle ytringsfriheten, og så skal vi på en rekke områder, det egentlig ikke grenser for hva vi skal se, så det et stort mandat. Men vi skal nå ettergå ytringsfrihetens betingelser, og så se om det ting vi bør skru på. Om det ting vi bør gjøre for å bedre ytringsfriheten I Norge, for
hver og en av oss, og for særlige grupper, for religiøse minoriteter, funksjonshemmede, barn, unge, ja, you name it, og vi skal ta det. ja. Mye å henge fingrene I. Men 20 år siden sist, og mye har skjedd, men på en annen side så kan man jo si at det som har skjedd, det gjør at vi har kanskje mer ytringsfrihet og mer ytringsmuligheter nå enn noensinne tidligere. Trenger vi egentlig en sånn kommisjon nå? Mm. Og det jeg synes et veldig, det en veldig god ting, for at når vi snakker om ytringsfrihet, så det som regel ofte med en sånn veldig bekymret tilnærming. Og det tror jeg, og alt liksom feil med ytringsfriheten vår, og de mulighetene vi har, og det tror jeg veldig få egentlig kjenner seg igjen I. I hvert fall kvantitativt tror jeg veldig få kjenner seg igjen I det, for de aller fleste av oss har fått en helt fantastisk mulighet til å, kunne ytre oss, til å utøve ytringsfrihet også. For vi skal ikke forveksle muligheten for å ytre oss med ytringsfrihet. Ytringsfrihet egentlig ytringenes randzone. Det de som støter mot noen, det de som, det der det blåser litt skarpt i diskusjonsfeltene. Men selv der har jo de fleste av oss fått mye større mulighet til å motta informasjon som like viktig del av ytringsfriheten som å meddele oss. Og det også i hvert fall min vei inn I dette. Og så skal jeg nevne disse tre begrunnelsene igjen. For hvis dere tenker litt etter nå, kan du I dag si at du skal ha ytringsfrihet for å finne ut hva som sant? Og så senest I dag så leste jeg at FN advarer mot infodemic, altså at det så mye informasjon der ute nå, at det umulig å vite hva som sant og usant. Det en annen måte å snakke om falske nyheter på. Ikke sant? Så det du kan ikke si at vi skal ha ytringsfrihet for å finne ut hva som sant, når, når ingen av oss egentlig klarer å sortere sant fra usant lenger. Og da går jeg tilbake til det går videre til den neste begrunnelsen, som autonomi. Ikke sant? At vi skal være det lærende, bli det lærte, det kloke mennesket. Nei, nå det egentlig motsatt. Nå må vi ha utdannelse for å kunne bruke ytringsfrihet. Sånn at disse begrunnelsene, de har på en måte blitt litt inverse. Og det synes jeg en veldig interessant tilnærming til en begrunnelse for hvorfor bør vi ettergå dette. Fordi det likevel ikke sånn at vi ikke skal ha ytringsfrihet. Det bare at vi må se på hvordan begrunnelsene står seg, og hvordan regime for ytringsfrihet fortsatt legitimerer en bred oppslutning om en vid ytringsfrihet. Mm. Nå jo dette et seminar om barn og unge og medietrender for barn og unge. Så har jeg lyst til å spørre deg, hvordan står det til med ytringsfriheten for barn og unge I dag, som et sånt startpunkt for kommisjonens arbeid? Hva tenker du om det? Altså det følger jo egentlig, de nå en del av oss, de og holdt opp seg, sånn at de har jo også fått en mye større mulighet til å ytre seg. Jeg husker jeg abonnerte på bladet Henning, tror jeg. Det var ikke mye medietilbud for barn og unge da jeg vokste opp. Det var skikkelig dårlig, og det var, som dere vet, liksom, faste tider og I det hele tatt, og veldig moralsk opplærende tilnærming til altså det var jo en del av oppdragelsen vår, mediebruken. Nå det helt annerledes. Og siden vi ikke har all verdens av tid, så har jeg lyst til å hoppe til et tema som man for eksempel bør reflektere litt over, og det kunstnerisk ytringsfrihet, som selvfølgelig alltid en viktig del av ytringsfriheten, men kanskje særlig for unge, fordi at de blander veldig sjangerne, altså de sitter ikke og, de lager på en måte ikke en kronikk eller et saklig innlegg når de meddeler seg. Ofte og der kommer jo TikTok for eksempel inn, ikke sant? Deres ytringer og samfunnskommentarer jo gjerne en hybrid av en kunstnerisk ytring og et ståsted eller en mening. Så ut fra det så tenker jeg at vi må være veldig opptatt av kunstnerisk ytringsfrihet for å sikre at den nye typen ytringer får det vernet det trenger. Vi har jo hatt noen uheldige episoder I Norge, for eksempel med dette Ways of Seeing, som jo sikkert av ulike årsaker ender med en etterforskning hjemme hos de som har satt opp stykket, og det ble jo en elendighet det hele. Men jeg ser I hvert fall at de har en mye bedre ytringsfrihet enn oss. Jeg tror de også langt på vei jo mye klokere, ikke sant? Altså undersøkelser både som medietilsynet har gjort I Norge og I Sverige viser jo at gamle folk gjør mye rart på internett. Mens ungdom gjør mindre rart egentlig, I hvert fall så vi ser det. Men det jo ikke dermed sagt at ikke det gjort. Men kan litt I forlengelsen av det du sier nå, Kjersti, så det kanskje også en oppfatning man kan ha om at det blitt
lettere å bli krenket. Ja. Vi har en tendens til å bli mer fornærmet og krenket over ting som sies enn det man hadde I en periode. Det en trussel mot kanskje spesielt denne kunstneriske ytringsfriheten eller ytringsfrihet generelt for barn og unge? Ja, ikke sant? Vi snakker om krenkorama. Det liksom, og så blir vi litt fornærmet på de som blir krenket. Og så har vi laget, tror jeg vi ganske opptatt av det. Vi vet jo ikke hvordan det var før. Altså, kontrollgruppen her finnes jo ikke. Det eneste vi har en snakk om at folk lettkrenkelige. Og om det tenker jeg to ting. Det ene at jeg tror det veldig viktig at vi alle må forstå prinsippet om ytringsfrihet. Jeg tror det liksom, prinsippet om ytringsfrihet kommer, man må liksom ta seg en bolle med roen litt rann, og tenke at ok, her det ytringsfriheten som ute og går. Ja, ja. Men jeg vil jo svare likevel. Ikke sant? Altså at man I stedet for å bare angripe tastaturet, det det ene. Men så det også sånn at Danmark har nettopp hatt sin ytringsfrihetskommisjon. De leverte sin innstilling for noen uker siden, og det jo en stor fordel for oss, for dermed så har de på en måte gjort noe av den jobben vi skal gjøre, men I Danmark da, for øvrig fra et helt annet utgangspunkt, deres utgangspunkt var frykten for imamenes parallellsamfunn egentlig, og at man ønsket å på en måte borre opp ytringsfriheten og etablere den på ny I vår tid da. Men de også innom dette, denne påstanden om at folk så lettkrenkelige, og det ganske kult det de gjør der, for de sier at det finner ikke, vi ser ikke det. Vi finner ikke noe hold for den påstanden. Så vi oppfatter at det mest en typ sånn, en kul sak som mediene har hengt seg veldig oppe. Det blitt en sånn avis an. Men vi må jo følge med, skriver de. Liksom, vi må passe på så ikke det skjer, men vi finner foreløpig ingen tegn på at folk lettkrenkelige. Interessant. Ja, det det. Men tilbake til barn og unge spesielt. Tenker du at det det noen grupper blant barn og unge hvor vi må være spesielt oppmerksomme på ytringsfriheten? Det noen grupper som trenger på en måte et ytringsfrihetsvern mer enn andre? Det veldig vanskelig å si, men det klart at alle disse grupperne som man skal se på som religiøse minoriteter, kjønn, funksjonshemmede, disse kommer I alle aldre. Så det klart at det vil jo nødvendigvis gjøre det. Samtidig så tror jeg på sett og vis at de både har litt større redningsvest enn vi andre, fordi de I en utdanningssituasjon. Det mye fokus på mediebruk I deres hverdag. Men de også selvfølgelig mye mer sårbare av den grunn, fordi de ikke etablerte. De er ikke så robuste som tross alt noen år på baken gir de. Da. Men... Nå nevnte jo Nils Petter TikTok, da. Og det var egentlig ikke for å gjøre meg interessant at jeg sa at det første vi skal gjøre å lage en sånn TikTok-video. Det liksom det fineste sånn voksne folk som snobber nedover. Men jeg sa det, og det var avtalt med sekretariatet også. Vi hadde snakket om det på forhånd, at det ville vi gjerne si, fordi... Det veldig viktig når man snakker ytringsfrihet at man må liksom slå den døra helt opp og bli nysgjerrig på hele ytringsrommet. Og jeg så klassekampen etterpå hadde en sånn moralsk pekefinger da, at det var jo sånn cirka det mest moralsk forkastelige et voksent menneske kunne komme med og gjøre det også liksom kinesisk eid og sånn. Og det jo ikke det at jeg ikke vet det, men det noe med å forstå hvilke drivere som der ute. Og akkurat nå det jo TikTok som har de sterkeste driverne for viralitet. Og så, men når det var sagt da, så må jeg si at jeg lurte jo litt på hvordan I all verden skal vi gjøre det, for vi jo 18 stykker I den kommisjonen. Og da vi skulle spørre om noen kunne lage denne videoen, så ble det jo helt stille. Så det var jo ikke sånn at det allerede var veldig heavy etablerte folk på TikTok I den gjengen. Og det var I hvert fall ingen som meldte seg frivillig. Men til slutt, Shabana tok oppgaven. Så det synes jeg hun skal ha for. Så nå vet jeg at den lastet av den videoen som vi lagde da vi omsider møttes forrige uke. Og jeg må bare senke forventningene til denne videoen. Det veldig viktig å få sagt. Men vi har levert på løftet om å gjøre det. Og nå skal vi få se den. Nå kan dere få se den. Det premiere, for den kom nemlig til meg I går kveld. Musikk
Ja, så det å si om dem at jeg tror ikke det jeg kommer til å ta helt av. Og det, altså, det hadde vært veldig morsomt hvis jeg kunne presentert en video som også hadde vist denne kommisjonen hvor utrolig vanskelig det å gjøre suksess på TikTok, men dette liksom mer et eksempel på hvor hjelpeløst kan det også være da. Men vi gjorde nå det, og så får vi se, nå ligger den ute på Shabanas profil, bare fra, eller så konto, sånn hadde jeg sagt da. Men poenget står, ikke sant, vi kan ikke... Det problemet med mye av det vi snakker om jo at ytringer foregår, og ytringsfrihetens kultur da, forandrer seg jo veldig. Altså, det veldig stor forskjell på å ytre seg på Instagram, som jo har vært, liksom, og Snap og TikTok. Ikke så stor forskjell på Snap og TikTok, men likevel. Så det jo noe med å følge med og være nysgjerrig på hvor går bevegelsene. Og så jeg selvfølgelig dypt bekymret for at det kinesiske eiere bak TikTok, og hva det innebærer. Og det jo en helt annen problemstilling for kommisjonen. Dette at Kinas ytringsfrihet, eller den begrensede, i dag leste jeg at nå legger de jo ned alle utdanningsinstitusjonene for journalistikk, for det at det trenger de ikke. Så det påvirker oss. Altså Kinas manglende ytringsfrihet gjør oss koronasyke. Så det ikke lenger sånn at en ytring, altså det finnes ingen nasjonale ytringer lenger. Alle ytringer internasjonale, og det påvirker jo vår, eller det jeg redd for da, jo at det påvirker vår kultur. Og på sett og vis gjør du også det. Har jo valgt, eller Norge som nasjon har jo valgt å gjøre en viss avvikt for Kina, ikke sant? Så det henger jo sammen med dette bildet, og det må vi være veldig, veldig opptatt av. Mm. Det må vi være veldig bekymret over. Mm. Ja. Det gjelder jo ikke bare kinesiske plattformer heller. Facebook har jo også begrensninger på hva man kan ytre, som kanskje kan gå på tvers av våre... Ja, ikke sant? Nettopp. Ikke sant? Amme barn, det synes de ikke noe særlig, men å flashe våpen, kjempefint. Automatvåpen, enda bedre. Men det jo også, vi skal jo også se på faktisk, ja, det jo kanskje den viktigste oppgaven, tenker jeg, eller i hvert fall, det det ikke. Det er nesten ikke mulig å rangere oppgavene mellom seg, men det at vi skal se på reguleringer av plattformene, en oppgave som kan gjøre at vi kan gjøre oss gjeldende også internasjonalt hvis vi kommer på noe smart, så det har vi jo litt ambisjon om, det må man jo ha. Men samtidig så ser vi at det landskapet jo en enorm bevegelse, ikke minst fra plattformene selv, som jo for to uker siden fant ut at de skulle slutte å late som de var nøytrale og ikke redigerende. Og ikke sant, det var jo da Trump ble svart på Snap og Twitter, fant ut at de skulle gå inn og merke noe som de absolutt ikke burde ha gjort, spør meg, men det jo en annen sak. Mm. Men du, tilbake til den videoen der, TikTok-videoen. Det så jo i et liksom et glimt av... Ja, det var jo alle, det var jo liksom... Det var kommisjonen, rett og slett, ja. Ja. Og så de jo voksne folk, de er jo ikke ungdommer, noen av dem. Men jeg så i går at ungdommens ytringsfrihetsråd skal oppnevnes. Det liksom deres yngres avdeling? Nei, det er jo selvfølgelig inspirert av kommisjonen, men det Fritt Ord og Norsk Penn som sammen skal etablere den, og nå ute og lyser ut muligheten til de som har lyst til å være med på det. Det Nancy Herz som skal lede den, og jeg som kommisjonsmedlem jo veldig glad for det, fordi at vi trenger en forståelse, og vi trenger en innsikt i barns ytringsfrihet, ikke minst fordi at jeg tenker at kommisjonen bør ha unge folk som sin målgruppe, da, fordi det deres ytringsfrihet som jeg tenker at særlig viktig. Og for eksempel så den forrige kommisjonen skrev jo da sin, dette skal jo ende i en NOU, og NOU jo veldig seriøse, og jeg tror ikke at lesegruppa på NOU veldig ung. Så vi satt og diskuterte, jeg tror den på 286 sider, den forrige utredningen, så vi satt og diskuterte litt sånn, du vet det blir en sånn konkurransegreie der også, 300 eller? Hvor langt skal vi skrive? Og så kom den danske 800 sider. Og da tenkte jeg, ok, vi bør lage kanskje en på 3 sider, sånn at vi faktisk blir lest av folk som har bruk for det vi kommer frem til. Mm.
nå har vi jo snakket en god del om ytringsfrihet og sosiale medier. En annen innfallsvinkel til det med ytringsfrihet kan jo være de tradisjonelle redaktørstyrte medienes rolle for ytringsfriheten, og kanskje spesielt det å ha en sånn felles arena I samfunnet hvor man har en relativt stor grad av samforståelse om hva som publiseres, at man har oppdatert de samme tingene. Nå ser vi at ungdommene, de forlater jo selv, om det litt annerledes tall nå akkurat under koronatiden, så forlater ungdommene I stor grad de tradisjonelle mediene og går til andre plattformer. Du bekymret for at den felles offentligheten skal fragmenteres, og at vi skal miste ungdommen på den den sfæren? Mm, altså jeg har ikke så veldig lyst til å gå I sånn bekymringsmodus, men jeg tror det veldig viktig å prøve å se hva det vi ser. Vi ser jo en generasjon som langt bedre utdannet enn det vi De kommer til å ha mye mer tilgang på informasjon enn det vi hadde da vi ble formet. Og de kommer til å fortsette å ha det. Oversetterverktøyene kommer snart til å bli mye bedre, sånn at de kommer til å, der vi har et veldig angloamerikansk grunnlag for alt vi mener og alt vi gjør, så kommer de til å ha, tror jeg, mye høste informasjon fra mye bredere kulturkrets, fordi det vil være automatisk oversatt for dem. Men jeg tror at det den diskusjonen du trekker opp der tilhører, er mer en diskusjon om hvor sterke muskler bør redigert innhold ha i den store informasjons ikke jungel, men det store informasjonslandskapet, fordi vi må erkjenne at redigert redaktørstyrt informasjon bare en del av en informasjonsformidling. Fordelen med den at det noen som har gjort et bevisst valg, I hvert fall all den tid algoritmene ikke styrer alt, og fordelen at det gjort stort sett etter etablert presseetisk standard I Norge. Og så kommer det ofte som en overraskelse på norsk publikum at Norge og Finland egentlig de eneste landene I verden som har disse presseetiske ordningene. Sverige også ganske god, men der det bare nylig sånn at nettmedier for eksempel en del av presseetikken. Og I Danmark det staten som oppnevner det som heter pressenevnet, eller som liksom parallell til pressens faglige utvalg her hjemme. Det vil altså si at det statlig oppnevnt, og ergo kan man argumentere for at pressen ikke fri I Danmark på tilsvarende måte som vi har vår frihet. Og derfra bare rakner det. Frankrike har ikke noe presseetisk ordning, har ikke noe system, ikke Spania heller. Ikke Tyskland heller. Nederland hadde det ganske bra, men den har raknet litt økonomisk, og flere medier har trukket seg ut. Så det litt sånn bits and pieces når det kommer til påstanden om presseetikk utover vårt land. Så om jeg bekymret, jeg ikke nødvendigvis bekymret for informasjonsnivået, for det jeg ikke sikker på om vi har rett til å bli, all den tid vi nå har mye lettere tilgang på liksom, grunndokumenter, opptakene, pressekonferansen, altså det mye lettere å gå tilbake og se hva var det egentlig som skjedde før det ble fortolket av en journalist. Men jeg tror nok likevel at det viktig å ha en ordentlig diskusjon og ha god mediepolitikk som gjør at det en forholdsmessighet I redigert innhold, fordi det etterrettelig, og du kan dessuten forholde deg til de som har produsert det, du kan klage på det, det en del av en offentlig debatt på en annen måte enn det annen informasjon Mm. Har jeg tid til et spørsmål til, Nørstetter? Ja, fordi da har jeg lyst til å spørre deg selv, forresten, når det dere skal være ferdige? Vi skal være ferdige I mars 2022, og så det håper jeg og regner med at vi klarer, men ikke sant, vi vet jo ikke helt hvilke koronakonsekvenser vårt arbeid for oss. Vi har jo allerede mistet et fysisk møte ikke sant, I april, men... Mm. Men da, når vi ser den sluttdatoen da, som frem I 2022, hva håper du at du skal... Hva det du skal levere da, håper du, til Norge? Altså, ja, ikke sant? En del av det vi skal gjøre å skape debatt. Og det skal vi, det kommer vi til å klare. Og ytringsfriheten klarer å gjøre det på egen hånd også. Det jo stadig sånn mikrokosmos for de store ytringsfrihetsdebattene. Oppstår jo for eksempel I Stovner-revyen, for å trekke inn Shabana igjen, eller I Kristiansand, som har hatt et inferno av utfordringer som til slutt jo kastet Høyre ut av kommunestyret, og som har hatt ordføreren siden 1947, vel? Basert på noe som heter Sørlandsnyhetene, som var mer hovedsakelig en anonym kilde for
skikane. Så sånn at det vi må skape debatt og bevissthet, og jeg håper at vi gjennom det også skaper, som jeg sa, ikke sant, en bevissthet om, ja, nå det ytringsfriheten jeg møter, ja vel, men jeg uenig. men jeg trenger ikke å bli krenket, eller jeg trenger ikke å ville liksom drapstrue den jeg diskuterer med. Men så håper jeg at vi kommer til å komme med ting som angår ansattes ytringsfrihet, som jeg veldig bekymret for. Det har etablert et alt for utydelig regime om at man ønsker at folk skal kunne føle at de kan snakke om jobben sin, uten at det kommer I en lojalitetskonflikt med arbeidsgiver, for å nevne noe. Jeg tror også at, det må vi jo se på, men vi må jo se på paragraf 185 om, den, altså om hatefulle ytringer, og ettergå den litt, se om den. For den, den tenker jeg der paragraf 100 ble litt sånn det store flagget vårt forrige gang, så paragraf 185 da, den jo på en måte den folk mange manøvrerer etter I hverdagen. Og da må man jo skjønne det som står der. Da må man forstå hva som straffbart. Og det jeg ikke helt sikker på om intuitivt nok. Sånne ting kan vi komme med. Skal jeg få lov til å si takk for det jeg I hvert fall synes var en veldig interessant prat? Det var veldig god spørsmål. Tusen takk. ja.